Du har nå gleden av å klippe snora og ønske dere erklære den, tror jeg, offisielt for åpnet. Fylkesordfører Anette Solli hadde æren av å klippe over snoren som et synlig bevis på at Jessheim videregående skole ble offisielt åpnet den 10. oktober. Med fylkesrådmann Trond Bamrud og fylkesdirektør for videregående opplæring Jon Arve Eide spissen lå alt til rette for en minneverdig dag. Rektor ved Jessheim Marit Gran mente det var helt nødvendig at den nye videregående skolen kom på plass for å møte dagens krav. Jeg tenker at det er veldig viktig fordi den gamle skolen som den er ikke eldre enn fra 1972, så den er jo ikke gammel, men på slutten der så vi at den kunne ikke møte forventningene til elevene, og vi klarte ikke å gjennomføre det som var vedtatt gjennom læreplanene på en god og fornuftig måte. Skolens elevrådsleder Emilie Vestengen kunne fortelle at elevene merket en stor forskjell nå som de har tatt i bruk det 25 000 kvadratmeter store skolebygget. Den mest åpenbare forskjellen er da klasserommene. Ikke bare er de lysere og mer moderne, men de er også bedre utstyrt. Vi har for eksempel en toppmoderne kjemilab med 8 avtrekk. Vi har store verkstedshaller, vi har flere dansesaler, vi har en egen helseavdeling, og vi har store auditorium. Og disse ressursene, de åpner opp for at vi elevene, vi har muligheten til å ta læringen et skritt videre. Ledelsen i Akershus fylkeskommune hadde bare positive ord å si etter åpningen. Fantastisk god inntrykk. Elever som blomstrer og som virkelig setter pris på det de opplever. Og som klart foretrekker den nye skolen sammenlignet med den gamle. Ja, det har vært veldig moro å se, og ikke bare den nye skolen, men på en måte se elevene holde på med det de er her for, enten det er sang, dans, drama eller å jobbe i verksted. Så det er grunn til å være imponert over skolen, men ikke noe mindre imponert over elevene. Det er fantastisk å se at byggeprosjektet har lyktes så bra, og at vi har fått dratt i land et kjempemessig OPS-prosjekt på en så god måte. Og så er det veldig flott å treffe elevene og se hvor ambisiøse de er og hvor positive de er. Så det er håp for Norge.